Matti, grattis først og fremst med seieren. Tusen takk, det var deilig. Hvordan det å slå Molde foran 21 000 på Lerkendal? Det fantastisk kul å se. Publikum var fantastisk I dag, og guttene viser utrolig karakter og vinner fullt fortjent. Og vi, ja, vi var mye bedre I dag. Hvordan det å komme inn på sentralen midtbane der? Og en av de første tingene du gjør, det å vippe unna en islandsk legende. Det jo det. Ja, det han en legende, beste fotballspiller noensinne fra Island, så det gøy. Jeg var, hadde bestemt med å ta en takling på han, men jeg måtte ta en skulder I skulder på han, og det gikk fint. Ja, du tok, han fikk ikke mye for å si det sånn. Nei, det, de fikk ikke bare han, det og hele Moldelag, de fikk ikke mye, og vi var utrolig strukturert I dag, og fikk ikke mange sjanser imot, spesielt I andre omgang, så ja, som jeg sa, det var fullt fortjent. Okay. Ha en fin ferie, Matti. Ja, I like måte.